Ser du etter familiens nye drømmehjem? Da kan vi nå by på en kjempefin mulighet på populære Storbakken. I Jegerstien 2A selges det nå en nyere kjede av enebolig med carport, romslig veranda, påbygd vinterhage og en romslig og fint opparbeidtomt. Den kan by på en stor stue med eikeparkett, utgang til veranda og en oppgradert vedovn. Det er også god plass til møbelgruppa og spisestue. Det lekre kjøkkenet ligger i åpen løsning og har en praktisk kjøkkenøy, kitchenboard over benken og integrerte hvitevarer. Badet er flisvakt og romslig med varmekabler i gulvet, dusjkabinett, heldekkende servant og det er opplegg for vaskemaskin og tørketrommel. Boligen har totalt 3 soverom hvor samtlige har eikeparkett. Hovedsoverommet er jo ekstra romslig og har godt med garderobeskap. Det er også en 18 kvadratmeter stor isolert vinterhage, flislagt entré med varmekabler og fin beliggenhet. Nyt sene sommerkvelder på terrassen med bare noen 100 meter til barnehage, butikk, barneskole og buss. Vil du vite mer om Jegerstien 2A? Ta kontakt med Annbjørn Ulseth på 454-99-060 eller annbjorn@viseendom.no.